Julelandsbyen har blitt det nye trekkplasteret til Hageland, der folk reiser langveis fra for å oppleve julebyen, der de går og studerer de små detaljene med trær, veier og folk. Og husk, her er det de voksne som kommer og går rundt i timesvis for å studere. Og dette har blitt et samleobjekt som folk tar med seg hjem i stua og rydder vekk alt av vanlig pynt og fyller opp huller og TV-benker med landsbyhus. Du får jo alt fra kirker til karuseller, skøytebane, skibakker. Og det handler om å få på plass alle detaljene. Og hvis du vil finne ut hva magiske ting som foregår i denne julebyen, så må du følge med på vår julekalender i desember.